Min krok er kald med grå gardiner som stenger sola ute. Min seng er smal og gulvet griner. Jeg prater med min pute. En natt forbi, en frihetsparodi. Tåketanker, gi meg fred. For jeg trenger noe sånne ved. Na, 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 Gåsud. Snakk om, altså, snakk om å Tore, smelte. Jeg er helt pikehjerter da, Tore. Ja. Hæ? Se på det her, og det var på dialekten din. Det var vakkert, Tore. Tusen takk. Jeg har ikke noe forhold til den låten fra før, men nå har jeg det. Ja, det er bra. Sykt å ikke ha. Altså, du kunne sunget den, altså, Baba Lillilam. Kan du få til å høre litt sånn R&B etter ut på det? Du er virkelig sjokoladen i den melkesjokoladen. Jeg har aldri hørt den låta selv. Men du har en så sterk stedeværelse i dem som helst låt, at det, det er alltid en ære å høre deg synge. Jeg synes du gjorde den låta der til din egen, og vi bare, akkurat sånn som han lå der, vi koste oss. Jeg ble trollbundet, Tore. Det var ordet. Det var helt nydelig. Tusen hjertelig. Du trollbinder dommerne. Sjave reiser seg i ekstase. Hva betyr dette for deg, Tore? For nesten ikke til å stå. Jeg er veldig sjølven. Ser du på det? Det betyr veldig mye. Jeg liker noen låter her veldig godt, og jeg er veldig happy for at jeg fikk lov i dag til å framføre den. Og hvor lyst har du til å gå videre i konkurransen i kveld? Ingenting jeg har mer lyst til enn å gå videre her i dag. Det betyr så sjukt mye for meg. Ja, og hvis dere har lyst til å oppfylle drømmen til Tore, så hadde jeg sendt tallet 3 til 26700, ringt eller stemt inne på TV2.no. Tusen takk, Tore. Tusen takk for at du så på. Dersom du likte det du så, så kan du trykke på denne knappen. Da abonnerer du, eller så kan du trykke på denne knappen. Da kan du se enda flere videoer. Men du begynner å få dårlig tid, og jeg begynner å se litt teit ut. Hvis ikke du trykker, så ta og trykk dem. Trykk på denne, trykk på denne, trykk på begge.